Så har da en store glede å åpne UKM sin kunstutstilling. Og den erklæres herved for åpna. Veldig fin utstilling. Jeg synes det var veldig mye forskjellig i år. Mye annet enn bare bilder, og det er kjempeartig å se. Kreativ ungdom, det er artig. Jo, jeg laget en kjol til gjenbrukte materiale. Jeg tok et bilde, ja, der bildet. Så jeg tatt med telefonen da. Kjempespennende å åpne kunstutstillingen. For det første så jeg at det var mye spennende inni her, som jeg nå halvveis er gjennom. Veldig mye artig og mye flott kunst. Jeg har målet en tavla. Den heter Kjærleken Gry, din oljemåning. Jeg finner det veldig inspirerende å tegne skuespillere, siden at de utgjør en liten del av hverdagen min. Ja, jeg blir nå imponert av dem som kan tegne, for det har jeg aldri kunnet selv. Ja, jeg har tatt et bilde. Det er spesiell mening med bildet. Nei, ikke egentlig. Det er vel bare et bilde av kyr.